Årets popplate, ja. I juryen så har vi Kjersti Bergesen, Tore Hansen, Tor Markussen, Terje Nilsen og Jon Ola Sand. Og de nominerte er Fra Lippo Lippi med Elpen Light and Shades, Anita Skorva med Elpen White Magic og Tomboy med Elpen Back to the Beat. Per Øystein Sørensen og Rune Kristoffersen har greid det som så mange norske band drømmer om. Det å få en platekontrakt i England. Ferden gikk videre til Los Angeles for plateinnspilling, og resultatet lukter så vel av norske fjell som av internasjonal storbyluft. Få norske kvinnelige artister kan se tilbake på en like lang og springende karriere som Anita Skorgan. Fra klassisk pianospill som barnestjerne via melkereklame til den sterke personlige Anita vi i dag møter på den siste platen. Askøybane Tomboy med Toril Sivertsen i spissen slo igjennom i det ganske land etter fjorårets Spellemannpris. I 87 har de turnert landet rundt i båt, når de ikke har vært hjemme i Løa på Askøy, der de har øvingslokalene sine. Er dere spent? Skal vi se. Her står det Tomboy! Ja, dette her var jo helt fantastisk, og vi vil gjerne få rette en varm takk til CBS, Stageway og Sigma Lyd Studio for at de legger forholdene så fantastisk flott til rett for oss. Vi vil også veldig gjerne få lov å takke våre familier og venner for deres kjærlighet og respekt. Det trenger vi. Og etter slutt så har jeg lyst å takke vårt publikum rundt omkring for et godt følge i året som var. Vi er veldig lykkelige for det her. Takk skal dere ha.